Ok, her greia. Henrik kom for sent til opptak. Jeg måtte gjøre masse parkour-greier alene. Straffen hans har vi funnet ut at skal være at han synger Apologize av One Republic. Her... Kan vi ikke gjøre noe annet, da? Jeg lover å komme en time før neste gang. I'm holding on my own, set 10 feet off the ground. Tell me, but we can turn around and say, but it's too late to apologize. It's too late to apologize. It's too late. Og så kommer det en gitarsolo. Folk kan jo sette på sangene I bakgrunnen selv. I love you when the fire rage fucks turn in blue. You say, tell me that you died. Oh, no, we're still there. Too late to apologize. It's too late! I said it's too late to apologize! And I'm okay, but it's too late! That it's too late to apologize! Yeah! Nå føler jeg vi kan dra hjem, ass. Kan vi ikke gå nå med en gang så veldig fort før noen reagerer? Nå må vi gå veldig, veldig fort hjem. Abonner og subscribe.